leste i et intervju med deg i Nordstrands Blad fra slutten av august om at Ny-Kongsvann videregående skal bli en skole hvor man må ha toppkarakterer for å komme inn på. Og det er jo ikke alle som har dette. Tror du at det kan gjøre at vi mister mange søkere? Nå var det ikke jeg som sa det om toppkarakterer, men jeg tenker at det som er viktig er at alle som har lyst til å gå på Kongsvann, de søker. For vi vet aldri hva karaktergrensene blir. Det kommer jo an på hvem som søker. Og vi får mange plasser på Kongsvann, og jeg tror at vi skal få plass til mange av de som har lyst til å gå hos oss. I samme intervju så leste vi også at Kongsvann kommer til å bli en skole uten gymsal. Hvordan har dere tenkt å løse dette med henhold til kroppsøvingsfaget? Da har vi tenkt å gjøre kroppsøvingsfaget ordentlig spennende ved å benytte de to treningsrommene vi har på skolen. Så skal vi benytte uteområdene våre, og så skal vi få en gymsal et eller annet sted som vi skal bruke det første året. Hvor det er, det vet vi ikke, men fra 2014 så skal vi bruke Ekeberghallen. Så da vil omtrent halvparten av gymtimene være i Ekeberghallen, og uteområdene og halvparten av gymtimene være inne på skolen i de to treningsrommene vi har. Too long.